påskeferien eller juleferien nærmer seg. Du har fri, men skal ikke egentlig reise noe sted. Kanskje det kunne være en idé å sende barnet i barnehagen, sånn at du endelig kan få slappet av ordentlig uten at noen maser eller vil leke hele tiden. Det er mange foreldre som sender barna i barnehagen, også når de selv har fri, kunne vi lese i en artikkel i VG. Men det bør de ikke gjøre, sier du til avisa Leon Bafondoko. Du er ansatt i barnehage, men også lokalpolitiker for Arbeiderpartiet i Trondheim. Hvorfor er det galt å sende barna i barnehagen når de kunne vært hjemme? Jeg mener at det er ikke det som er formålet med barnehagedrift i Norge. Når vi skulle bygge ut barnehagene på starten av 2000-tallet i Norge, så var faktisk aldri formålet med barnehageutbyggingen i Norge at vi skulle åpne en pedagogisk offentlig institusjon der foreldre som selv har fri kan sende barna sine i barnehagen for å prioritere andre aktiviteter, som for eksempel å dra på trening eller gå på skitur, eller gjøre helt andre aktiviteter fremfor å være med barna sine. Sandra Bruflot, du sitter på Stortinget for Høyre, også leder av Høyres kvinneforum. Det var ikke det som var meningen, at vi skulle kose oss hjemme mens ungen er i barnehagen? Jeg synes det er litt å snu debatten om barnehage på hodet, for barnehage er bra for barna, helt uavhengig av hva foreldrene gjør på dagtid. Barnehage er jo et pedagogisk sted, der barna lærer å leke og lærer å lære og være sammen med andre barn. Så det synes jeg er et litt rart utgangspunkt, at du skal ha rett på barnehage ut fra hva foreldrene gjør. Det er jo en rettighet som barna har, tenker jeg. Men hva med barnas krav på ferie og fritid eller kortere dager hvis de kunne hatt det da? Ja, og barna har jo rett på en del fridager, og de skal jo oppfylles i løpet av året. Så hvis du har barna i barnehagen i romjula, så må du ta mer fri andre deler av året. Sånn at det er allerede regulert, men så er det sånn at det er jo veldig rart hvis det skal være et eget aktivitetskrav til foreldre for at barna skal få være i barnehagen. For da, det vil jo også bety at de barna som har foreldre som ikke er i jobb, de har kanskje ikke rett på barnehageplass de da. Dette vil jo også være barn som kanskje trenger barnehagen litt ekstra for å lære seg språk eller lære å sosialisere. Det kan jo ikke være sånn at de har rett på den plassen og rett på de mulighetene bare hvis foreldrene er i jobb. Og så er det vanskelig, ikke sant? Hvem skal gjøre den avgrensningen da? Hva med de barna som har foreldre som har jobber turnus, jobber natt, er i permisjon, akkurat har kommet til Norge, er arbeidsledige i en periode? Hva med, for å ta lærere da, som et eksempel, som avspaserer og har ferie og planlegger mellom midten av juni og midten av august? Skal de ha 8 uker hjemme med barna sine? For ikke snakke om programledere som jobber lange dager og endelig har en turnusfri dag i ny og ne. Men for å ta dette poenget der, Bafondoko, hvordan, for dette henger jo sammen med et forslag du egentlig ikke rakk å presentere, nemlig endringer til hele barnehageloven. Men hvordan skal det fungere? Det skal fungere på en måte der foreldre innmelder behovet som de har for barnehageplass basert på arbeidslivet de har. Når vi startet barnehagedrift i Norge på starten av 2000-tallet og skulle bygge ut barnehagene og få full barnehagedekning, så var faktisk formålet at det skulle være et velferdsløft for velferdsstaten, og velferdsstaten skulle finansiere barnehageplassene i Norge, som at småbarnsforeldre kunne kombinere arbeidslivet og et hektisk småbarnsliv med å sende barna til en pedagogisk virksomhet der barna kunne få et godt tilbud med god kvalitet. Men det, hva da med foreldrene som jobber kveld eller helger eller ikke har jobb? Det stortingsrepresentanten for Høyre presenterer her er jo rett og slett en misforståelse av forslaget mitt. Det er ikke et forslag som kommer til å gå utover de som er på en måte arbeidsledige, for de er ivaretatt i dag, og det er kjernetid i barnehage, og man har rett til det. Og det er også sånn at de som jobber turnus, de bare melder inn til barnehagen at de er turnusarbeidere og får muligheten til å ha barna sine i barnehagen utifra arbeidslivet de lever. Så det her er også et tiltak for å hjelpe på bemanningskrisen som er i barnehagen i dag. I dag så er det lav bemanning i barnehagen, det er høyt sykefravær, og barna, spesielt 1- og 2-åringer, de har lang oppholdstid i barnehagen, og jeg tenker at det er ingen 1-åringer i Norge som har godt av å være i barnehagen i 41 timer i løpet av en uke.
Ja, hvis du tar det, Bruflot, hva med alle de som må jobbe i barnehagen mens foreldrene er ute og går på ski og kunne vært hjemme med ungene sine selv? Ok, det høres ut som at det er en veldig utbredt greie, at man sender barn i barnehagen og så går man på ski. For det første så er det veldig rart å snu den debatten og si at man har rett på barnehageplass ut fra hva foreldrene gjør. Det er en rettighet barna har. Og så er det så mye dårlig samvittighet og masse diskusjoner rundt hva som er rett og ikke rett blant barn og foreldre. Sant? Noen kan levere sent og hente tidlig og gjør det. Andre føler at det alltid er de som leverer først og henter sist, fordi de har krevende jobb, eller på grunn av andre ting. Men at det skal sitte enten politikere eller andre og gjøre seg på en måte til dommer over hva som er en verdig nok grunn til å sende unger i barnehage, det går ikke. Ja, når skal egentlig de slitne småbarnsforeldrene få egen tid og kunne hvile da, Bafondoko? Barnehagen var faktisk ment som et virkemiddel for å hjelpe småbarnsforeldre som skulle kombinere småbarnslivet med et hektisk arbeidsliv, og det var også et likestillingstiltak på starten av 2000-tallet, fordi vi visste at det var mange kvinner som var hjemmeværende med sine barn. Men hvis man trenger å slappe litt alene uten å ha et barn rundt seg, skal man ikke få gjøre det en dag eller to i året? Det som er at det ser ut som at vi har kommet til en foreldregenerasjon som har glemt formålet med barnehagedrift. Vi skulle aldri bruke egentlig offentlige penger. Masse penger bruker vi i dag på å finansiere barnehageplasser til foreldre som ikke ønsker å prioritere tiden med barna sine, og ønsker å prioritere tiden sin eller på å være for eksempel andre aktiviteter fremfor å være med barna sine. Barna har faktisk godt av å være med foreldrene sine. Ja, og jeg tror ikke man kan si at vi har en foreldregenerasjon som ikke prioriterer tid med barna sine, for det om noen benytter en dag eller to i barnehagen i løpet av et helt år, med våkenetter, med bleier, med syke unger, syke foreldre, jobb, alt det man står i, at man ikke prioriterer ungene sine, fordi at man velger å bruke et par timer til å hente seg inn, det går det ikke an å melde. Altså, det stemmer ikke. Sånn kan det ikke være at enten så er det sånn at hvert ledige minutt av dagen så er du enten på jobb eller med barna, eller så nedprioriterer du barn. Altså, det stemmer ikke. Det er altså sånn at foreldre trenger også overskudd. Man trenger å kunne være til stede for ungene sine. Og hvis det betyr at du løper ærender, tar deg inn, jobber andre tider på døgnet enn akkurat når barnehagen er åpen, så er ikke det å nedprioritere barna. Du legger litt skyld og dårlig samvittighet på folk her, Bafondoko? Nei, det her er på en måte ingen dårlig skyld eller samvittighet på folk. Det er barna som faktisk er perspektivet mitt, og det er også det økonomiske perspektivet på hvordan vi organiserer barnehagene i dag. Det Høyres representant svarer ikke på i debatten her. Det er rett og slett at du har ingen konkrete punkter, ingen konkrete politiske forslag som skal hjelpe på bemanningskrisen som er i barnehagen, og det skyer sykefraværet som er i barnehagen. Absolutt. Og det er også sånn, det har seg også faktisk sånn at hvis Høyre mener at barnehagen er en offentlig institusjon der foreldre kan komme og levere barna sine til enhver tid, sånn som det måtte passe dem, så mener jeg faktisk at Høyre må si det tydelig på TV akkurat. Ok, 10 sekunder på slutten. Barnehage er til for barna. Det er bra for barna at de er i barnehage. Og så må vi sørge for at de har det bra i barnehagen, men det er altså ikke sånn at man nedprioriterer sine egne unge hvis man velger å gjøre noe annet på dagtid. Ok. Ja. Kunnskapsminister Kari Nessa Nordtun fra Arbeiderpartiet har også sagt til VG at det er uaktuelt å innføre en sånn type ordning, så foreløpig er det i hvert fall en høytenkning vi får takke for her i Dagsnytt 18 til Leon Bafondoko og Sandra Bruflot, som er fra Høyre.